Hej, heter Asa fra Snegi. Jeg får lære deg å bruke til en funke som heter VIS, HVIS, altså eller VIS, kallar sånn av enskon, nei, av danskon. Og til en øyla snill funka, hvis du skal hava gjøre et nekta sammen, skal hitje ui en celle, og sier hvis nu handa cellen er et annet, så skal du resonere et annet i hese cellene. Altså, om en døm i herbein, så har vi en nøkker folk herbein, og vi sier at jeg har funnet en rokning herbein, så det kunne vi kontar som er for eksempel, og jeg skal sende dem rokningar, og jeg får si at det er alt som har kjøpt for mer enn 600 kroner til å få avslåtter. Og så kan jeg enten køre avslåtten i prosent, og den her etla rokna sånn avslåtten ut i kroner, men jeg får bare si at det er den her prosenten om man henter veien. Så jeg får si avslåtter i prosenten, så leis. Det skal være i hese kolonnen her. Og jeg får helt spia Excel hjelpa meg. Jeg tror ikke å skrive det her er under, eller her iver, så her skal jeg ha 20%, hvis jeg sier 20%. Og jeg skal eise 20%, jeg tror ikke gjøre det manuelt, hvis jeg fyrer som heter 1000 linjer, og man er trenda venn, retter, så tror jeg ikke gjøre det manuelt, jeg får be Excel hjelpa meg. Og jeg får finne meg VIS-funkene. Henne får jeg finne, man kan finne den imiske stedene, men jeg får finne den her, altså i sånn FAX her, innsett funksjon, og så får jeg leite meg etter hver den er, og jeg kan første fer, for hvis jeg korsan brukt den, så kan jeg velge her på en senest anvendt. Og det så ut som jeg nok så korsan har brukt disse VIS-funksjonene, så jeg klikker av VIS og sier OK, og nå har vi valgt VIS-funksjoner. Så kan man ta annars flyta etter boksene, hvis det er 4 for eksempel her som jeg skal arbeide, så kan jeg flyta den. Og det som hentan boksen her hjelper meg til, at hun hjelper meg å gjøre disse her utfylla VIS-funksjoner på en lettere måte enn hvis jeg selv skulle skrive lik vi har vi i parentes til at du ikke gjør selv. Så jeg får si av Excel, hva skal kan du føre, til at man gjør ikke logotestene, men husker, for kan du føre hitje i hese cellene, for du hikker i hese cellene, så kommer F2, i peker simpelthen i cellene, for du hikker inn i hese cellene, og hvis hantan cellene er større enn, så tar jeg teknisk større enn 600 kroner, større enn 600. Hvis det er satt, hvis det passer, så skal du skrive 20%, altså 20% i de cellene som er formelen i. Og hvis det ikke er større enn 600, så må det være mindre enn 600, og så kunne man sagt, så skal det sånn, da 0, så får det 0%. Så sier jeg, OK, dette er, altså jeg blir en hitja, for du hikker i hese cellene, det gjør jeg, hikker F2, og hvis det er større enn 600, så er 600 som jeg skriver, og så her nere har jeg skrivet, hvis det passer, er 20%, og hvis det ikke passer, så er det 0. Så sier jeg OK. Og nå kommer 20%. Dette her kan man si, hvis du ikke vet åren, så hvis du ganger et tal ved 0,1, det er det samme som å ta 20% av det. Så dette her er uttrykk for 20%. Hvis du heller vil heve at det skal stande i prosent, så kan du føre under hjem, skylde på hjem, og enda bøtt som et tall, og sier at jeg stande også selv her på en, og 30%, så stender 20%. Og inni i hese cellene her, stender hese formelen her, og til handen formelen er vel kopiere om man etter, til å si kopiere igjen, hale, og ut over dotten her på en, og så sutter hver skal 20% ut. Jeg kan eisen dobbeltklikke, så at det på dotten, så lenter handen cellen helt her nere, til jeg åpenbart vil skrive her nere i eisene. Men jeg tror ikke han er så lengt nere, så jeg sletter det bare. Ja, det var hvis. Jeg kunne eisen sagt at her et annet, jeg kunne sagt vimersing. Altså, jeg får si av de som har ete for minne enn, eller mer enn 500 kroner for eksempel, skal få en vimersing. Eller de som har en større rokning, det er årsaker til en rokning her på en. Hvis jeg har en rokning på her, så får jeg skrive velkommen atter hvis jeg har kjøpt for mer enn 1000 kroner. Så får jeg en vimersing i mine rokningene. Så stiller jeg meg her, etter hvis, og jeg som taster noen her, veldig mer hvis, og så sier jeg OK. Så sier jeg OK, hvis jeg har kjøpt for, hvis hantan cellen, i peitja cellene, hvis hun er større enn
1000, så skriver 1000, så skulle det ikke bare få prosenttillegg, så hva skal så stande i disse kolonner, eller cellene utfyrir. Her skal standa «Tu erst alltid velkommen aftur». Og hvis ikke til jeg kjøper meg, så sier jeg bare takk for det. Og så ok. Hentan cellen er ikke større enn 1000, så stender bare takk for. Hvis jeg er så ferdig å holde til åman etter, så stender det her, og her er noe større enn 1000. Jeg kan altså brøyta nå etter her, så skriver jeg 1200. Men hvert nå så stender 1000. Jeg sier det skal være større enn 1000. Så hvis jeg skriver 1000 her, så stender det bare takk for. 1000,5, så stender du alltid velkommen atter. Jeg kunne nesten ha sagt i større eller lik vid 1000, så er det akkurat kjøpt for 1000. Det er jeg som ikke er sånn av bemerkning. Takk for det, og bye bye.